Avis i Norge som har et lørdagsbilag som har blitt ganske lørdagsblad som har blitt ganske populært etter hvert. Der man har sine sider om sex som man skal ha i lørdagsbilagene. Jeg har laget en sang som er tilegnet alle dem som er så jævla unormale i det landet at de slukker lyset når de elsker. Jeg vet at det finnes en del. Det er en hymne til de mørke soverom, til dem som ikke har stroblight og drekk champagne til 2000 kroner flaska, og så videre og så videre, men som har de små gammeldagse tingene på gang. I tillegg så... Hadde jeg da tenkt å plystre, og det er jo da fatalt i utgangspunktet. Skal vi høre her. Når det er stilt så stilt, varmt og mørkt, da møtes vi to. Vi er i en av stand på kloden, tenkte jeg bare oss nå. Og i mørket tørre sier jeg det jeg aldri før fikk sagt. At du er drømmen min og livet mitt, jeg kjenner hjertet slå i takt. Det er riktig nok. Ikke så veldig avansert, men er kjent og kjært, trygt og godt og lite komplisert. Ja, riktig nok, ikke så veldig avansert, men er kjent og kjært, trygt og godt og lite komplisert. Når helga kommer, så kan det hende at vi leier oss en film. Du er svak for når Robert Redford, han ikke akkurat typen min. Men jeg har en drøm om meg på jobben, ja det ikke mer enn det. Men når ungene nå har lagt seg, møtes drømmene, tror du ikke? Det er riktig nok, ikke så veldig avansert. Men er kjent og kjært, trygt og godt og lite komplisert. Jeg er riktig nok ikke så veldig avansert. Men er kjent og kjært, trygt og godt og lite komplisert. Takk for oss! Takk skal dere ha!